For bare måneder siden var dette uoverkommelig for Espen. Hei, Emma! Å hente sine egne barn, bare å røre ved dem, ga han angst. Hvorfor er du gul her, da? Det begynte med uro for omgangssyke. Uro ble redsel og tvangstanker om bakterier og potensielle smittekilder. Barnehagen var vel det verste stedet, for der var det så mye små barn. Det var vanskelig å gå inn i garderober hvor jeg ikke hadde kontroll på hva som var der, og hvem som hadde vært der, og hvor ting har vært og sånt. Tankene tok over livet til småbarnsfaren. Han var sykemeldt, all energi gikk med til å unngå smitte. Det ble jo altoppslukende. Det finnes vel egentlig ikke noe bedre beskrivende ord for det enn det. En av de viktigste årsakene til ung uføretrygding er angstlidelser. Så det er litt av bakteppet. De har laget noe helt nytt. Noe som utfordrer det psykiske helsevernet i Norge. Pasientene skal bli fri for tvang og angst på 4 intensive dager. I gruppesamtaler, og ved å alene med psykologen bli utsatt for sine største redsler. Det vi kaller eksponeringsterapi. Vi oppsøker på en systematisk måte det som vekker ubehag, for å kunne håndtere tanker og følelser som er ubehagelige på en annen måte. Da trenger man å finne akkurat de situasjonene som setter i gang de tankene, de følelsene som de er redde for. Og så trenger man å være sammen veldig tett på pasienten for å trene på å oppleve mestring knyttet til akkurat de tankene og følelsene. Ja, eller han så her. Den hadde uroet meg veldig. Ja, hva hadde du gjort med den for noe? Helst ville jeg plukket den opp før, sant? Ja. Noen kunne jo skade seg på den. Kunne jo skjære seg, eller en hund kunne trakket på den, et barn kunne tatt den opp. Ja. Sånn tenkte du hele tiden? Mm. Jeg kan få ligge der. Randvei var livredd for å utsette andre for fare. Turene med psykologen gikk til glasskår og sentrumsgater der hun så farlige smittekilder overalt. Løsningen kom her ute, ikke på et kontor. Men veien til fridom var knallhard. Det var noe av det verste jeg har vært med på. Den jævligste uken i mitt liv, for å si det rett ut. Og den angsten er så sterk at du føler at du dør. Bare du gjør det, eller at du er skyldig at andre dør, så kan man jo fatte kanskje litt hvordan det egentlig føles. Hvis man er overbevist om at man har kjørt på noen, så er jo det pyton. I think what we really saw is a person who understood the treatment and was in really good hands. Metoden har allerede vakt oppsikt på psykologikonferanser. En av de fremste ekspertene i verden på tvangstanker kaller den nye behandlingen en liten revolusjon. This method that they're developing in Bergen here really represents an unprecedented, in my view, approach to providing the best care for people with obsessive-compulsive disorder. Men kan behandlingen bli for intensiv, for hard for pasientene? Himle mener de færreste fagmiljøer har nok kompetanse til å ta den i bruk. Confronting what you're afraid of, for instance, something that you might feel is dirty, and then not managing it well afterward, can make things worse for a patient. Høy kompetanse er udiskutabelt. Du skal ikke sette i gang med dette hvis du ikke er villig til å bygge opp kompetente miljø. Helt klart. Kompetent gjennomført behandling av denne typen her innebærer at man ikke utsetter pasientene for noe. Man legger til rette, man går gjennom sammen med pasientene, og pasientene tar valgene her basert på at de opplever det som fornuftig, meningsfylt, men skummelt. Ja, en til Erta! Vi har en til Erta her. Hos Espen går middagslagingen litt lettere enn tidligere. Jeg måtte jo vaske hele kjøkkenet først, og vaske alle håndtak og sånn ting man tar på og ting man kan komme i kontakt med. De fleste av de 40 som har fått intensivbehandlinger hadde prøvd flere former for terapi. Ingenting hjalp Espen før han måtte gjøre det han frykta mest. Altså, behandlingen var hard fordi at man blir utsatt for det som man er redd for, og skal ikke redusere angsten med de ritualer man har laget seg. Uten det så hadde ikke jeg blitt frisk. Jeg er fri fra mitt OCD-prosjekt. I dag er det kjøttboller. Psykologene voner resultatet deres kan føre til en endring av behandlingen av de som har en psykisk liding. Det bryter med det som vi har vært vant med. Det bryter med psykologroller. Det bryter med et vanlig takstsystem i psykiatrien. Det bryter med veldig mange av de tingene som vi er vant til å tenke.
Det står rett å se om dette vært framtida i helsevesenet. For Espen er det ikke lenger angstfylt å være nær sine egne barn. Hei. Aller først vil jeg si gratulerer med plass i denne studien. Felles for de som får være med, det er at de tidligere har prøvd behandling, men ikke oppnådd ønsket effekt, eller falt tilbake etter endt behandling. Så det er akkurat denne gruppa som vi nå ønsker å hjelpe gjennom studien. Den konsentrerte behandlingen som også alle vil få, har vist seg å virke også for pasienter som har tidligere behandlingsforsøk bak seg. Som tidligere nevnt så består behandlingen av tre elementer. Først kommer de 4 dager med konsentrert behandling for å sikre endring. Deretter så er det 3 uker hvor formålet er å sikre at endringen blir en naturlig del av hverdagslivet ditt. Det tredje elementet er at deltakere tilfeldig fordeles, slik at noen får et medikament som har til hensikt å ytterligere stabilisere endringen. I forhold til de 4 dager med konsentrert behandling, så sier vi ofte at dette er en individuell behandling gitt i et gruppeformat. Så hva mener vi med det? For at en behandling skal virke, så må den skreddersys og tilpasses den enkelte. Samtidig så er det sånn at all virksom behandling for tvangslidelse inneholder det samme, og det gjelder uavhengig av hvilken type tvangstanker og tvangshandlinger man er rammet ut av. Skal du bli kvitt OCD-prosjektet ditt, så er det nødvendig, sånn som Espen sa, å ta sjansen på å møte det en frykter aller mest. Så ved å delta i en gruppe, så får en både skreddersydd behandling og samtidig muligheten til å se hvordan dette gjøres for andre som også er rammet av en alvorlig tvangslidelse. Sammen ser dette ut til å være en veldig god kombinasjon. Mens den typiske tilnærmingen er å spre behandlingen over tid, så gis det første elementet konsentrert og i løpet av 4 påfølgende dager. Dette ser ut til å gi betydelig gevinst ved at endringen kommer raskt i gang. Vi skal bruke de 4 dagene maksimalt, og det er derfor viktig at også utredningen nå er grundig. Og du må fylle ut alle skjema. Denne informasjonen er avgjørende for å sikre at behandlingen er tilpasset deg. Det er deretter viktig at du tenker gjennom og skriver ned det du tror vil være spesielt nyttige eksponeringsoppgaver. Vi vil spesielt at du tenker gjennom hvilke oppgaver du tror vil bidra til størst mulig endring. Dette er naturlig nok oppgaver som tvangen ikke vil du skal gå løs på, men som er avgjørende for å sikre at du kan bli frisk. Gjennom behandlingen så har vi et klart og felles mål. Du skal bli kvitt tvangen. Dette kan kun nås om vi jobber sammen som et team, og sammen så vil vi foreslå eksponeringsoppgaver, og sammen tar vi hele tiden ansvar for å sikre at behandlingen beveger seg fremover. Så vi må ha fokus på å gjenkjenne, og fokus på hvordan du kan bryte med tvangen. Det er ingen elementer i behandlingen som vil inneholde noe overraskende eller uforutsigbart, og du vil hele tiden være i førersetet, slik at det legges til rette sånn at du kan oppleve mestring. En av våre oppgaver er å hjelpe til å gjenkjenne de kampene som du må ta, og støtte deg når du gjør dette. Så hva skjer i løpet av de 4 dagene? For det første så er det viktig at du setter av de 4 dagene, at behandlingen er i fokus. Det gjelder også ettermiddager og kveldstid, og det innebærer at du ikke kan ha andre avtaler eller forpliktelser denne tida. Det avgjør at alle får med seg alle elementer av behandlingen. Den første dagen så gis det en detaljert beskrivelse av hva behandlingen består i, og det forklares hvorfor de ulike delene er avgjørende. Denne dagen så lages det også en detaljert, en skreddersydd plan for hver av deltakerne. Og denne består av oppgaver som en forventer vil være spesielt nyttige. Dag 2 så går vi i gang med treninga, og den vil hele tiden tilpasses og justeres for å sikre at vi får mest mulig endring. Så hele dagen er satt til eksponeringsøvelser, og siste kontakt med behandler er ofte i 9-tida på kvelden. Om formiddagen den dagen så vil man da ta den første av 2 tabletter som da enten inneholder det aktuelle medikamentet eller placebo. Hverken deltakere eller behandlere vil vite hvem som får hva, og dette er viktig for å sikre nøytral og kvalitetssikret undersøkelse. Den neste dagen så viderefører en det en gjorde dag 2, og fortsetter å gjennomføre skreddersydd eksponeringsoppgaver. Denne dagen så tas også da tablett nummer 2, enten da medikament eller placebo.
På ettermiddagen den dagen så gis det tilbud om en forelesning til familie og andre som du måtte ønske å invitere, der det gis informasjon om tvangslidelse og om behandlingen. Mange opplever at dette er nyttig, ikke minst for å sikre at de rundt den vet hva som er gunstig og hva som er mindre gunstig for å bidra til varig endring. Siste dagen så planlegges veien videre, og det er avgjørende at en etter de 4 dagene får anledning til å jobbe planlagt og på egen hånd, slik at endringen blir en del av hverdagslivet ditt. De første 3 ukene etter den konsentrerte behandlingen så følger vi godt med fra sidelinja. Dette gjør vi ved at du følger en plan for daglig registrering og rapportering. I dag så vil du få med deg hjem en del informasjon, og det er viktig at du leser gjennom denne. Der finner du alle de praktiske detaljene forbundet med oppstart. Vi vil igjen gratulere deg med et veldig godt valg, og vi ønsker deg hjertelig velkommen til behandlingen.